Alright, så vi er tilbake. Bed Wars sammen med Mitchie Captain og Valde. For en stig intro. Ikke hate! Valde, nå skal du være grei! Nå skal du være snill! Jeg tulla. Nå har du Bed Wars, nå har du god stemning, nå skal ikke du gjøre kvark. Ok, kom igjen, kom igjen! Jeg har ikke blocks! Nå, Ravin, jeg bare tuller. Ok, gutter. Åja, ok. Det gjør det ingen mening, da. Det er for deg. 36 blocks! Ok, yes, men da er jeg egentlig gear up, jeg. Hvis Mathias kommer til midten nå, så er jeg liksom bare klar til å slay down people, liksom. Ja, jeg kjøper meg noe støff nå, hvis dere kommer rett til midten. Det er grønn og... Du er elendig! Du har sparken! Hopp! Ok, blå og... Hopp! Blå nå, ok. Dask. Rød. Dask rød. Jeg har daskepinne. Ok, rød. Skal vi gå for det? Rød. Nei, du går. Rød. Jesus back! Døde igjen! Hjelp meg! Jeg døde. Shit. Dø igjen. Shit. Blå kommer! Vet det. Blå kommer! Jeg tar blå bakfra. Jeg tar den. Valde, kom igjen. Du klarer ikke. Ta den! Ja! Grønn kommer! Løp! Nei! Ok, da, vi må gear up skikkelig nå, gutta. Ja. Ok, men hvor mye har du nå der? Ja, 5. Ok, sweet. Run to the middle. It's Malcolm in the middle, brother! Ok, grønn er... Hallo, kva? Ah, tok den ikke. Ok, yes. Hvor mange fikk du noen... Blå er ute, da. Fikk du gull? Ok, er det rød? Er det time for rush? Det er rød og... Åh, du har bue, du! Du sier ikke fra til oss! Jeg har bue, ass! Han sa det, sa at han fikk 4 gull. Ok, nei, løp runden. Noravin, løp runden. Samle gull. Spring! Ah, jeg holder de røde unna. Boost! Spring! Og så gå tilbake, Noravin. Ok, nå, ja, men jeg har 5 gull, da. Ok, du kan... Ok, greit. Ja, du bare... Åh, herregud, jeg blir skutt på. Jeg er nesten død, jeg, nå. Og så suicide chips. Det er... Vi må jekke ned røde her. Ja. De er litt for kokke. Ok, men du kan bare kjøpe en bue, du, Mathias. Ok, pass på, nå kommer de røde. Ja, men du kan ikke baile hvis de kommer. Du må heller stå og fight imot. Ok, men har jeg Sofia nå? Jeg har en kraftig Sofia. Ja da! Nei, jeg fikk han nesten av. Gutta! Jeg har en søv! Har du kraftig Sofia? Vent da. Hadde du en... Go! Løp! Spring! Nei, feil vei! Spring, hva? Hva de driver på med? Er det mulig? Nå går den til grønnen i stedet for da, men jeg klarer ikke det. Nå falt den ut da. IQ på 3! Ja, det er jo det Sammer har de ikke det? Uff, herregud. Ta det der. Den var så misslygga. Vi kunne egentlig ikke forvente så veldig mye av en Sammer. Nei, egentlig ikke. Jeg har 4 gull nå, jeg. Her er Bakta, Mathias. Her er Mathias. Ja, Valde. Jeg er ikke noe Mathias! Hæ? Hvor kom han fra da? Ikke ennå! Jeg skjønner ikke hvor han kom fra. Rød. Jeg ser det. Kom igjen, vi tar dem! Spring! Slay him down! Og der er en rød oppå der. Ok, vi må komme oss over igjen. Vegard, du chiller for mye, det er ikke bra. Nei, jeg vet. Du har chillet helt sykt mange ganger på Bed Wars. Jeg chiller for mye. Sånn som forrige episode, da måtte jeg si navnet ditt minst 1000 ganger. Men, Bed Wars, det er jo ganske easy, egentlig, da. Vegard, gå over. Nei, ta da armoren, eller? Ja, men jeg har teamchesten her nå, skal jeg gå over? Ja, nei, men du må bygge, fordi de har ødelagt veien vår. Jeg har... Også her. Ja, men du kommer til å deve, han har bue. Nei, jeg tror de... Ja, men det har jo han, da. Ja, men det er farlig å stå på brua. Hvem skjøt meg der? Det var jeg... What? Det var i hvert fall ikke våres. Det var sengen våres! Du bullshitter! Det var rød sin! Da er det bare å gå mid. For det er bare én grønn som eksisterer. Yes. Pass på, ikke hopp. Pass på. Ikke ta en Valde. Eller time. Elias har også gjort det, faktisk. Nei, gjorde han. Ja. Ok, la rød kommer til å ta i grønn. Bare se nå. La dem gjøre det. Så møter vi dem på brua her. Åja, nei, det der... Så... Spring! Hjelp, Mitch, hjelp!
Kom igjen, Søv, spring! Spring, kan du drippe med, Søv? Nei, de har feilet! Har feilet! Kom igjen! Skyt han ned som er på stolpen! Skyt han nær på høyre siden! Det er sånn! Ja! Skal vi ruste ham, eller hva skjer? Nei, de har bue. Ok. Hva skyter jeg på døra? What? Er det ikke med mat? Noen som har mat? Har de OP-bue? Noen som har mat? Nei, her er teamchesten, Mathias. Teamchesten er her. Okay, gutta, jeg trenger mat, her. Gutta. Ok. Jeg løper og skutter meg en bue, jeg trenger en bue. I need food. Nei, faen. Men, ok, ser du hvordan dere accesser den? Ja, bra. Ja, ja. Å, takk, du redder meg, Mathias. Mathias er en engelsen fra oven. Han er ingen mann, han er en kvinne. Nei. Åh, Vegard. Åh, jeg er så klassiker. Når man okay, er en ok, men det er bare en grønn igjen, og vi har tre røde, så det her er jo egentlig en ganske intensiv fight mot de røde. Ja, men vi skal ikke bare fjerne de for godt, da. Røde. Hvem da? De røde? Jeg er med, jeg kommer tilbake nå, ja. Altså, de har ikke seg engang. Nice. Nei! Bare... Så datta ned, det var ett hull der! Seriøst, nei! Hvor vant det var det klomsatt som meg? Uff, herregud. Åh, ja da. Men grunnen er jo senga siden. Herregud, grunnen er rett over basen vår. Oi, jeg ser han. Kan du klare å drepe han, fordi da tar jeg senga hans? Men du klarer å drepe han, ikke sant? Jeg prøver. Ja, han er rett over oss, da. Litt, han, å, ja, det er en sky i veien! Er det mulig? Så kommer det en så svær sky når jeg skal skyte på han. Nei, Noravind, nå må vi bare ta han. Ok? Vi skal ta han her. Ja, vi må ta han. Bedre en måte. Jeg prøver så godt jeg kan å drepe han. Det er noe i... Nå har vi 15 gull i teamchesten, sånn... Bare, pass på sånn at han ikke tar med seg noe når han dør. Vest som kan skje er at han har bua. Det er det verste. Nei, han er ikke to på bloks, nei. Det er... Oi, jeg holdt på å løpe ut. Nei, han der har sikkert stacka seg med bloks, skal jeg være ærlig. Ok, skal vi se her nå. Jeg får til å ta han. Nei, han tror han har kommet ut. Han har kommet ut. Ja, men han døde han, han gjorde ikke det. Jeg vet ikke. Han har kommet i alle fall ut. That's it. Har han knuppel? Jeg tror ikke det, men han er på plattformen da. Lol, skriver han. Ok, jeg går opp med stiger her nå. Jeg gjør det, og så bowler han ned. Jeg legger gull i teamchesten. Jeg har kjøpt OP bua, så bare knocker han ned der derifra. Ja. Han er punch igjen, vet du. Punch igjen. Nå skal jeg gjøre noe dritartig. Jeg går på midten, så går jeg på toppen der, så bygger jeg meg oppover. Så der er bua min, så skyter jeg han. Eller så kan jeg bare følge etter Vegard, da. S-life. Urverdet esch under. Hoppe hvor? Jeg føler at han kommer til å hoppe på seg. Hvor skal han hoppe, da? På stiga. Ah, sånn, ja. Der! Sånn! Jeg traff henne, ja. Nice. Nå er han død. Nei, ja. GG. Jeg så han falt. Ah, GG. Ah, GG. Skude! Skude. Skude. Det betyr sikkert på det gode morsmålet, faen. Skude. Skude. Han bare sånn, nei, senga våres! Og så tok han en annen sin seng. Og så gjorde han det hele tiden. Jeg vet, han er litt stygg, ass. Åh, takk for denne, gutta. Vi er tilbake på et nytt map, Wonderland. It's a wonderful world, gutta. Wiki, wiki, Wonderland. Nei. Oi. Den var ny. Den var ny. Jeg begynner å få nye recordingsvaner her nå. Nice. Men det er bra. Men andre kan ta Iron, da. Jeg går rett inn. Jeg kan ta. Åh, du går bare strafe inn, da. Aha. Ok, men jeg har 4 Iron. Vil du ha noe chestplate og noe sverd, eller Mitch? He's going for the kill, yes. Der, jeg har en til deg. Takk for den. Thank you so much, my friend. Også... Ja, men gutta, vi har nesten glemt daskepinn her. Herregud, det må vi ha. Ja, jeg har glemt daskepinn og mat. Er Vegard i midten? Han er så stille, han er så low-key. Ja, men det er fordi at jeg har... Nei, faen, det er ikke feil base nå! Ja, det er det jeg mener, du gjør alltid noe feil. Okay, nei, nei, jeg
Jeg dør ikke, jeg dør ikke! Jeg lover, jeg sverger, jeg er ikke død! Det er så OP. Hvor er det vi skal? Vi er grønn, vi er sant? Vi er grønn. Ok, nå går jeg riktig. Jeg har fire gul, skjønner du? Åh, fy faen, hva slags styr. Rød, rød, rød! Det er egentlig, det er det sykeste. Blå, blå kommer også. Daskepinje OP, gutta! Daskepinje OP! Den funker igjen! Har den fått funksjon? Ja! Oi, nei, jeg kødda den, jeg gjorde ikke det. Jeg er blå, Valle, Valle blå. Nå kommer han til deg, Han er der, Ragnar. Men vet du hva jeg gjør da? Hva da? Har du blocks? 9 sekunder. Ja, det er nok til at jeg kan ødelegge senga deres. Vegard, du tar han, ikke sant? Ja, det er easy peasy, yo. Gul, gul! Mitch, hvor er den? Jeg er her. Wow, nacho! Nei! Hva skjer? Hva gjorde han? Jeg slo ned, så fikk han akkurat å slå meg, og datte jeg ned. Uff. Jeg er så dårlig. Og jeg trodde du var farlig. Gutta! Woo! Ja! Du er så stygg, ass, Mitch. Hva? Jeg ville bare celebrate. Du pranker. Nei, jeg pranker ikke nå. Det er ikke lov. Han pranker ordentlig, han. Men kan du koble senga med res? Valde? Nei, Mitch. Ja, jeg gjør det. Jeg tok dem med. Det var ganske easy, egentlig. Sånn. Ja, men jeg klarte bare ikke fordi han tok daskepinne. Hvor er han rød? Der, jeg ser han rød. Han går til midten nå. Åh! Oh. Han er nede i midten nå. Just saying. Ok. Ok. Det er slem. Det er mottatt. Tusen takk. Ok. Men nå går røden da. Det er bare røden igjen, gutta. Og han... Jeg vet. Han legger bare plakka han. Han er jo kjempekul. Nå får han jo... Nei, han datt ned! Å, herregud! GG! Enda en vinn til Daskepinners. GG! The Daskepinners tar ledelsen. The Daskepinners!